Det är något sånt där jag vet inte, tror du på ett förhåll hvor det ikke er sex? Kan det kan noen få tilfeller kan det fungere? Ja, altså, hvis begge to aseksuelle og ikke har det behovet, så det jo, men sex jo definitivt viktig, ikke bare fordi at å knulle viktig og tømme seg viktig hele biten, nei, men på grunn av nærhet. Det tusen ting av bekreftelse. Bekreftelse hele den biten, alle altså endorfiner, alle hormoner i kroppen, altså hele den biten der, som dessverre blir litt tilsidesatt hvis man for opptatt av den pornografiske sexen, fordi at sex er kjempe, altså det har så mange helsefordeler ved det, og psykiske fordeler ved det, men veldig mange av kvinnene jeg prater med da, de har jo da sex i forholdet sitt uten at de egentlig har lyst. Og da er det jo ikke bra. Da har du masse sex, og det du egentlig gjør da mot kroppen din, ja, du pleaser partneren din fordi man har lyst til å være en god partner, men det du gjør er at du utsetter kroppen din for et overgrep hver eneste gang du gjør det, for du gjør noe mot kroppen din som den egentlig ikke har lyst til. Det der et veldig, veldig sterkt ord. Altså ja. Fordi som kvinne, var sånn det, og, eller som mann da, som kvinne sier, som mann, så på en måte, hvor gang har man ikke opplevd fra sånn mannhold at jenten ikke interessert, men blir interessert? Det jo på en måte sånn der, å bruke overgrepsordet. Da. Det liksom på, det en sånn binær greie, enten det ikke overgrep, eller så det overgrep. Og hvis du da pusher grensene, det jo ofte sånn der, alle gutter har bort liksom på en måte, jenter ikke interessert, enten om det et one night stand, om det liksom på byen, eller om det et parforhold, eller om det dating, så det på en måte, ok, men du, noen, men vil si sånn, ja, man må jobbe litt, innmellom for å få dama med, og når det først begynner, så det superbra. Og da på en måte, da det jo det du sa nå, det jo ganske hardt da. Det ganske hardt, men jeg mener det, fordi at, og det ser man jo også fysiske konsekvenser av, det kvinner som utvikler vaginisme, blant annet. Det er en lidelse i underlivet som ekstremt smertefull. Det er kjedemuskulaturen, bekkenmuskulaturen, alt bare låser seg helt, og veldig ofte knyttet til traumer, og veldig ofte knyttet til seksuelle overgrep, at kroppen går i lockdown. At her skal ingenting skje. Ja. Så det kan godt være at du, selv om du klar over det, eller klar for at du vil ha sex, du kjenner at jeg har lyst på sex med partneren min her og nå, så det noe du har opplevd tidligere, som sitter så forankret i deg, dette traumet, som gjør at kroppen bare, og det er umulig, og du får ikke penetrert i det, og om du gjør det, så det veldig, veldig smertefullt. Og vaginisme er også et resultat av det, hvis du ofte har sex når du egentlig ikke har lyst. Og så kan man ha der, ja, men du blir klar etter hvert, vet du. Men det du gjør da ødelegger du dette denne seksuelle adferden, denne seksuelle lysten til en kvinne. Hvorfor skal en kvinne ha lyst til å ha lyst når hun sjeldent får kjenne på denne lysten? For det det som så digg med sex, da. Den oppbyggingen, den der kåtheten hvor du kjenner, og hvor du kjenner på den der, åh, nå bare ta på meg. Men hvis det blir den der, at vi starter i feil ende, at jeg begynner bare å ta på deg, og så får du bare bli klar når du blir klar. Og det ser man jo også, at det veldig mange kvinner som oppnår orgasme selv når de blir voldtatt. Og som oppnår orgasme når de også føder, eller når de trener, uten at de kåte i det hele tatt, fordi ting ved kroppen blir stimulert. Da. Så jeg mener, altså hvis du gang på gang, gjentatte ganger, bare har sex, bare for å gi sex til partneren din, bare for å please han, så utsetter du kroppen din for noe som kroppen din egentlig i utgangspunktet ikke har lyst til. Og det jeg vil jobbe med, det er å kjenne på at vi jobber med dette med at du skal ha lyst. Du skal ha lyst fra starten av. Men er ikke det ganske, det er en sånn stor skala her, sånn, med grader, altså for eksempel å ha ikke lyst til å på en måte være sånn likegyldig eller indifferent, på en måte sånn, ja, kanskje litt sånn, på en måte, det er ikke sånn, det er jo ikke en sånn null eller en det her nødvendigvis da. Det er ikke sånn at du er grisekåt eller bare sånn helt ikke kåt. Altså det kan være sånn, ja, kanskje senere i dag, kanskje kanskje hvis vi kommer i gang, altså det er sånn, jeg tror det kan gjelde begge veier. Ja, definitivt. Kanskje mest selvfølgelig. Men der har du foreplay igjen, da, ikke sant? Og vi ser jo det at, ja, da, spesielt i porno, da er det ikke mye fokus på foreplay, ikke bare foreplay i senga, men hvordan det kan utspille seg gjennom en hel dag, gjennom en hel uke, ikke sant? At vi må, altså kvinner, vi må finne ut av vårt seksuelle tenningsmønster.
vad är det som tänder oss, vad är det som gör oss kåte, vad är det vi sätter pris på, och gutta, de måste sänka förväntningarna sina ett par hack. Eller kvinnor, visst är rollen är bytt om så att det är en man som inte känner på sexlysten då. I ett heterofilt parförhåll. Så må man sänka förväntningarna lite och så må man tänka på det, för jag tror eller jag vet att väldigt många kvinnor också har denna fysiska berörelsen som ett kärleksspråk, men de tillåter sig inte själv att snacka det för det ofta blir förväntat att det ska resultera i sex. Så när man har en hygglig kväll hemma, barn är lagt eller om man inte har barn eller vad det är för något, och kanske man kan ha en hygglig stund i sängen, man kiler varandra, masserar varandra, kanske man ser på film och bara, och så går det liksom inte lång tid för tafsingen börjar då. Och så är det väldigt många kvinnor som tänker då att jag kunde gärna sitta här nu och bara varit fysisk med dig och kyssa med dig, sån typ av ting, men med en gång det blir den överivriga tafsingen så backar dem lite off. Och det är slitsamt för kvinnan, det är slitsamt för mannen och det är svårt för mannen också, för han är glad i partnern sin och han blir tänt och hela biten, men vi kvinnor vi brukar mycket längre tid på att bli tänt. Och då visst man då väldigt många par jag pratar med så handlar det om själva strukturen i samlivet då för att få sexliv upp och gå. Så som sexologer så har vi den sunnhetstrekanten som vi jobbar utifrån, hvor vi kartlägger sömn, vi kartlägger motion, vi kartlägger kosthåll, arbetssituation, hela den biten där. För att se hur livet fungerar, och väldigt ofta så kan mer prioritet på sömn har massor att säga, kosthåll, motion, beveglighet, alla dessa faktorerna har mycket att säga för sexlivet också. Så det är liksom inte så enkelt som att hej, jag har inte sexlust, vad ska vi göra? Nej, nu ska du se här, ska du få glidemedel och sån, och så ska han stimulera där på sidan där och sån och sån. Det är inte sån det funkar i det helt att. Det är liksom det hela människan och allt runt det. Så det är ganska lång process, det är inte gjort sån. Man måste ha det gott här och här för att ha det gott.